Hei alle sammen, det Sander, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag så skal jeg snakke om Maverick fra 1994. Maverick har med seg Mel Gibson og Jodie Foster i hovedrollene. Filmen Maverick er basert på TV-serien fra 1950 av Roy Huggins. Filmen handler om at Mel Gibson, som spiller Brett Maverick, han har lyst til å være med i en pokerkonkurranse. Og han har totalt 25 000 dollar, men han mangler 3 000 dollar til da, for å være med i denne konkurransen, for å få lov til å delta da. Og jeg synes dette er en god film. Filmen er regissert av Richard Donner, og jeg synes han regisserer ganske godt innen filmen her. Gjør han. Mel Gibson spiller ganske godt der, synes jeg. Han spiller jo i hovedrollen her, og han er karismatisk. Han er likeable på en måte, altså du bryr deg litt om den karakteren her da, for at han er et geni i poker, og vi får se i begynnelsen av filmen at han nailer jo poker, basically, og alle har lyst til å vinne over han. På den båten da, der konkurransen skal være, og han skal komme seg fra A til B, og han skal prøve å få inn nok penger, sånn at han kan få lov til å delta på konkurransen da. Jodie Foster spiller godt i denne filmen, jeg synes jeg. Hun er liksom, på en måte, dama til Mel Gibson da. De treffes jo i byen. Og så har de seg, og så skal de videre til byen da, for å få tak i penger da, så de skal på en reise. På veien så dør jo personen som styrer vognen da, hestevognen, han dør jo. Og dermed så klarer de å stanse vognen da, og så videre, og så treffer de på indianere. Så man gjør oppdrag for indianere, så er de i leiren deres da. Og filmen føles litt ut som en sånn roadtrip-film, eller som en sånn transportetappe på en måte. Filmen kan virke litt kjedelig innimellom i denne filmen her. For jeg skulle ønske at filmen var kortet litt rann ned. Filmen var i 2 timer og 7 minutter. Men den er litt lang, og burde kortet ned litt rann. Og det kunne gjerne vært flere stakes i denne filmen her. Litt mer at folk var i far og sånt. Litt mer kidnapping, kanskje. Så litt mer av det hadde vært bedre, synes jeg. Så jeg synes denne filmen her, den er litt lang. Litt langdryg. Litt uinteressant, kunne vært kortere ned litt, og skulle ønske det var litt mer suspens, synes jeg. Skulle vært litt mer suspens, litt mer tension innen filmen her. Det mangler litt det, synes jeg. Men alt i alt, en god film av Richard Donner, så jeg velger å gi denne filmen her en 7 av 10. 7 av 10 til Maverick fra 1994. Så det var Maverick fra 1994. Gi en like hvis du likte denne videoen her. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det enda. Og så ses vi i neste video. Ha det bra.